Da visste vi fortsatt ikke at okkupasjonen skulle være evig. Selv da den ble trukket ut med tvang som en verketann og slengt inn bak elektriske gjerder og metalldetektorer, mens sement og oljemagnater reiste fra Ramallah til Gaza. Selv da ble det minnet om med lengsel hvor ung den var. Okkupasjonen. Kun bestående av arabiske kvinner lent over tomater på jødiske åkre. Menn med nylonsbagger som ventet på jobb ved Ashkelon-krysset. Og hoppet inn i grå Peugeot-varebiler. Og mennene fra de hemmelige tjenestene som levde tre og tre i villaer i Afridar, skiftet faktisk nummerskiltene før de dro på jobb, sånn at de ikke skulle bli identifisert. Den var ung. I restaurantene skrellet de grønnsaker og la dem i store oljefat på trebukker og stekte dem. Det var mange organisasjoner, og de var også unge. Frivillige med kinesiske våpen, poeter. Men okkupasjonen så dem ikke. Den var travelt opptatt med diskusjoner i klasserommene om å gi territoriene tilbake eller ikke. Og Ofer P., hvis onkel ble skadet i angrepet på Jenin og hadde granatsplinter sittende fast i ryggen, sa «Det vil uansett komme en ny krig». Det var det han hadde lært av faren sin. Så ung var okkupasjonen. Se på den nå. Thank you.